når vi løpte av! Ja, kom igjen! Konklusjonen er vel at vi er fire mann på jobb i hele påskeuka. Det er et hull i systemet som ingen har tenkt på det overbevist om. Den ruta er dette sammen på første slag. Jonas! Shit, faen! Hva det som skjer? Det skal jo ikke være her! Nei, ta meg styrke! Hallo! Hei! Lukk opp døra! Det er ran. Det er ran som pågår på Norges Bank. Nå er de gale guttene i gang. Alt er lenge her nå, for folk er blokkert inne. Der er banken, der er ranerne. Begynn å skyte!